Harald Renbjørg var en av de viktigste pionerer når det gjelder fargefotografi her til lands. Og har etterlatt seg en samling så jeg regner for å være kanskje den viktigste enkeltsamlingen av eldre fargefoto her i Norge. Det eldst datert bilde som oss har fra nå, det er datert i 1907. Og ser også et bilde så det er grunn til å tro kan være fotografert allerede i 1906, muligens før. I 1948 så startet han og sønnen hans, han Per, opp det aller første laboratoriet for framkalling av fargefilm i Norge, her på Levanger. Framkalling og kopiering av negativ fargefilm fordrer at når du skal kopiere et fargenegativ, så må du filtrere lyset fra forstørrelsesapparater for å tilpasse det til fargenegativet og kopieringspapiret. Til det er det nødvendig med et noenlunde pålitelig måleinstrument, i hvert fall når du skal gjøre det i industriell skala. Slike instrument fantes nok å få kjøpt, men de som var tungvint og ikke så gale pålitelige. Så løsningen ble at man faktisk laget ett selv. Og da ble filteranalysatoren født etter en del eksperimentering. Filteranalysatoren består av 3 deler. Det er en belysningsdel, egentlig et helt vanlig hode fra et forstørrelsesapparat. Rett under det setter et speil i 45 graders vinkel, så vinkler lyset inn i og gjennom en kondensolins. Så kommer du til manøverenheten, der du kan veksle mellom 120 film og 135 film. Og så kommer vi oss da til slutt til filterenheten, som er selve hjertet i analysatoren. Filterenheten består av 19 bitte små kamera med hver sin lins og hvert sitt fargefilter framom. Og i bakre ende der legger du inn et fotopapir som du eksponerer på. Når du da har eksponert og framkallet det papiret, så sitter du med 19 små bilder, så hver har forskjellig filtrering. Og da kan du faktisk med et eneste blikk finne det bildet som har den rette filterkombinasjonen som du skal bruke på forstørrelsen. Det genistreken her var faktisk at her kunne du da med en eksponering gjøre samme jobb som med 19 eksponeringer hvis du skulle ha gjort det der mer manuelt i mørkerommet. Filteranalysatoren er et godt eksempel på den kreativiteten som både Harald og Per Renbjørg la for dagen da de begynte å bygge opp laboratoriet etter krigen i en tid der det var manko på det mest, ikke minst råstoff og utstyr. Og der du var nødt til å finne løsninger og prøve å berge det så godt du kunne med de ressurser som var tilgjengelige.